radioresepsjonen. Det Tore. Heia på deg, Tore Månsagen. Pide Childcock fra reklameartikkelkompaniet Childcock Merchandising som tar kontakt med deg en tirsdag formiddag i det herrens år 2008. Hei, kjære Peter Childcock. Lenge siden sist. Hvordan står det til med den karen I dag? Alt som det skal I reklameartikkelbransjen? Nå, jeg må innrømme overfor deg, en av mine aller, aller beste kunder, at dagen I dag, den aller første dagen av april 2008, ikke den beste jeg har hatt I mitt lange og nok så turbulente liv. Ja. Min nære samarbeidspartner og kollega og følgesvenn gjennom en årrekke, han Louis Samson, har blitt lagt inn på sykehus med smerter I brøstet sett. Da, Peter, hva som feiler nå? Det hjertet, eller? Det kan ikke si noe helt sikkert ennå, Toremann. Men sannsynligvis det snakk om hjertetrøbbel foran Louis, ja. Men det får prøven vise, Toremann. Ja, ja, men burde ikke du være på sykehuset sammen med kollegaen din og ikke sitte på telefon med meg? Sannsynligheten for at vi I radioresepsjonen skal kjøpe noe som helst av deg jo minimal I utgangspunktet. Nei, Toremann, det reklameartikkelshow must go on, og sikker på at han Louis ville ønske at jeg holdt bedriften I gang I hans fravær. Kort om Childcock Merchandising. Childcock Merchandising ble startet opp av meg, Peter Amadia Childcock, I 1999. Med meg på skuta har jeg min gode kompanjong, Louis Samson, fra de sudanske sletter, for tiden innlagt på Ullevål Universitetssykehus med smerte I hjertet, såkalt hjertesmerte. Vi har en hel rekke fornøyde kunder I vårt kunderegister, som til eksempel ragsokkprodusenten Skikkelig Raggede Sokka, AS, Postedlappa Norge, Servin Vega Høytalera, og en best matters. Frokostshowet på Radio 1, God morgen Norge, slik begynner produsenten Slik meg, Søresa kommune, Felleskjøpet, Kinnarps kontormøbler, HP Computers, Hennes og som Jaurits, golfutstyrimportøren Glory Hall Nordmøre, Veidekke, Trækukmakeriet Spikkenpikk og IKEA Møbler og Ræl. Ja, det en imponerende kunderliste du har da, Peter. Jeg takker og bukker, Toremann. Hva med å bestille noe I den vonde tiden vi I Childcock Merchandising inn I? Hva med noe rokkasakka, rumpetaska, stickers, buttons, glansbilder med påskrift, et sjag, et skjerf, en kul poncho, eller en vimpel, eller hva med en artig paraplyhatt som du kan ha på skolten, eller hva med et banner, Toremann, et stort eget banner, eller tøffe kapsa, eller pannebann, eller nettengers, eller små skopussersett, kanskje, mann? Du, Peter, hør på meg nå. Du, jeg skal rett og slett støtte din bedrift I sorgen og bestille 500 små skopussersett med radioresepsjonlogo på. Hva sier du til det? Du seriøs nå, Toremann? Oh, yes. Jeg blir overbegeistring. Hvor mange sa du, Toremann? 300 skopussersett med logoen deres på? Nei, 500 flotte skopussersett. 500 skopussersett med logoen deres på? Det kan ikke være sant, det en gledens dag, Toremann. Jeg må innrømme en liten sak, jeg redd, Toremann. Ja, vel, hva da? Jeg må innrømme at Louis Samson sin hjertesykdom var en bizarr aprilspøk fra min side. En aprilspøk framlagt av meg til salgsfremmende bruk. Altså, du sa at din gode kollega Louis ble alvorlig hjertesyk kun for at jeg skulle kjøpe noe av deg? Jeg skjemmes, men ja, det du foreslår korrekt. Louis sprad rundt meg på lagret, frisk som en fisk og sterk som en sudansk okse. Ja, da har jeg en overraskelse til deg, Peter Amadia Childcock. Bestillingen min var en aprilspøk, det også. Nei, Toremann, jeg kan ikke tro det, det en dobbelspøk, ja. Det en dobbelspøk, du sa du skulle kjøpe 500 skopus og sett med logoen deres på, Toremann. Ja, men det var før jeg visste at Louis ikke var syk. Ja, din dobbelspøk, din satan, sånn, din kvisling! Ha det bra, Peter. Ha det bra, Peter, var det en aprilspøk det også, Toremann? Nei, det var det ikke. Legg på nå. Gjør det du. Du legg på nå. Ha det. Ha det.